Natalia? Yes! Är du fan med prov? Endelig! Ja. Du har ikke prøvd så jævla lenge da! Er det to konkurranser? Jeg har ikke prøvd så lenge, men jeg har hatt en drøm ganske lenge. Du må snakke høyere, høyere. Jeg har ikke prøvd så veldig lenge, men drømmen har jo vært der veldig lenge. Drømmen har vært der lenge, ja. Ikke sant? Bare litt sånn surrealistisk drøm tidligere, og surrealistisk virkelighet nå. Ja. Formen din har jo alltid vært en utfordring, ikke sant? Ja. Men nå var du i hvert fall i din desidert beste form så langt. Ja, det var jeg. Har det vært et helvete å komme dit, eller? Ja, det har vært veldig, veldig tungt. Og spesielt på syken de siste vekene, mellom Oslo og Spania, så har jeg aldri vært så langt nede som jeg var da. Men hva mener du med syken? På en måte at du har vært, følt deg dritt, eller? Jeg har følt meg dritt. Så har jeg ikke følt at formen var der han skulle. Og så har jeg jo, må jeg innrømme at jeg har følt veldig mye på press. Folk som ønsker at jeg skal gjøre det bra, folk som ønsker at jeg skal komme i min livs beste form. Og så gir jeg alt jeg har, og så føler jeg at ingenting skjer. Og så kjenner jeg veldig sterkt på det presset, og så forventningspresset da. Og når jeg da igjen ser meg blind på meg selv og ikke føler at jeg ser noe bedre ut, og så skal jeg stå på en av Europas største scener og vise frem noe du ikke tror er bra nok. Da tærte veldig på meg, da tærte på Lasse stakkars når han måtte gå gjennom alle følelsene av nykkene mine. Så nei, det har vært, jeg kan ikke huske jeg har vært så påvirket av følelsene på en brett før som jeg har vært denne gangen her. Men jeg kom i mål. Men tror du selv at det hadde noen innvirken på at den siste hardheten aldri kom? Jeg tror da at psyken går hånd i hånd med kroppen og hvordan den responderer. Så hvis du ikke tror det selv, hvordan skal kroppen klare å respondere på det? Jeg tror at du kommer til å frigjøre mer kortisol, du kommer til å bli mer stresset. Det påvirker alt. Jeg tror jeg berte veldig mye vann de siste dagene, og jeg tror ikke jeg klarte å slippe alt. Fordi at stresset bare økte og økte, og så tanken på scenen, tanken på hele dette eventet bare økte angsten med stresset, med alt annet, så bare gjorde at jeg tror jeg kunne sett hakket bedre ut hvis jeg ikke hadde stresset så mye. Ja, selvfølgelig. Ja, men uansett, jeg skal ikke henge meg for mye opp i dag, fordi det er det beste noksen har sett ut, så det er bare å, det er jo sånn game, man må jo bare forbedre seg fra gang til gang. Ja. Men du hadde en god opplevelse med når du først var på scenen, selve konkurransen? Ja, de var veldig, altså, veldig strukturerte, det var ekstremt godt arrangert stemme. Lasse var jo med meg backstage, og han er jo, jeg jo ikke de bølgene som jeg har i følelseslivet, sant? Så han er jo veldig mellom. Ja. Så da hjelper jo. Ja, det er godt å ha han som er litt sånn veldig. Yes. Og så hadde jeg jo også, når jeg kom på scenen, så var det, det ga en god følelse når jeg merket at jeg fikk blikkontakt med flere dommerne. Og når du merker at de smiler til deg, og det er sånn, jeg vet at fra tidligere erfaringer så vet jeg, hvis de smiler litt og de ser en del på deg, da vet du at sånn, ok, da er det ikke dårlig. Da ligger du godt an, ja. Da ligger du jævlig godt an. Så det var en god følelse når jeg var på scenen, tross av sceneskrekken min, så gikk det fint. Hvor mange var det i klassen? I min klasse var det kun tre. Det var en del i de andre klassene, i lavere høydeklassene, så var det ganske mange, tror jeg. Jeg tror, vet ikke om de var kanskje 15-16 sammenlagt i alle klassene sammenlagt. Så ja, men du gikk seirende ut, du fikk proffkortet, og du ble veldig overrasket selv. Så det ut som. Du skjønte ingenting. Jeg skjønte ikke bare. Igjen, jeg har aldri vunnet et show før. Jeg har aldri fått en førsteplass. Nei, det var første du var. Ja, stemmer det. Så når jeg da går fra vinnerklassen min og er litt sånn euforia, litt sånn hva skjer. Og så til overallen får beskjed, nå skal du ut på igjen. Eller du skal bare stå her, fordi at nå skal du rett på overallen. Og så gikk det ikke opp for meg til å begynne med at det var to proffkort til første og andre overall. Jeg tenkte kun at det var én. Og når de da ropte opp navnet mitt til andreplass, så tenkte jeg automatisk at ok, men da skal jeg bare stå her og så rope hun snart opp førsteplass, og så går hun frem. Og så begynner de liksom, nei, nå skal du frem. Og så rota de litt også, fordi hun som delte ut pokalen, hun skulle gi kroner og den der overall-titlen til overall-vinneren. Men hun trodde at det var jeg som skulle ha det.
Så hun gikk jo bort, når jeg kom frem på scenen, så gikk hun jo bort og satt på meg kronen og skuttet med denne greia her. Og da ble jo jeg forvirret når hun først liksom setter på meg en krona, og så tar hun den vekk. Og så var det liksom halvveis norsk, eller engelsk-spansk, så gikk på høytaleren, og så er du allerede stresset for du står på scenen, altså. Og så kom en annen dommer og bare, nevne, ta vekk den krona også, men du skal ha dette her. Og når liksom da han er Piotr, da sier til meg liksom at du, dette proffkortet er ditt, du har proffkortet liksom, da sendte, da begynte det liksom å gå opp med hele greiene, så det var litt rot, men det var en god følelse. Har du skjønt det nå, eller har det på en måte sunket inn nå? Nei. Du liksom, du går på rosa skyer nå. Ja, det er helt sykt. Det er tår i øynene bare snakke om det. Ja. Men det må jo være en jævla følelse når det er noe som du sier som du har jobbet for så lenge, og som har vært drømmen din så utrolig lenge, ikke sant? Ja. Det må jo være helt... Og det som er litt sykt, hvor gammel er du nå? 27. Ikke sant? Du er veldig ung fortsatt, og har jo liksom mange gode år foran deg. Det var sånn, jeg husker på kanskje 3-4 år siden, etter 2019 da, da fant jeg ut at, det er faktisk da jeg fant ut at jeg vil satse, for jeg tror jeg har noe her å gjøre. Og da satt jeg liksom, jeg ville ikke snakke så høyt om det, fordi jeg følte jenteloven, sant? Ja, vi er jo norske. Ja, men jeg satt liksom for meg at, jeg har lyst til å få proffkortet før jeg er 30. Da var liksom en sånn liten sånn, så jeg hadde det fremme og gullrotet mitt også jeg kjempet meg for. Ja. så da klarte jeg. Da var det bare bowlinga neste. Ja, nå blir det å steppe opp gamet enda mer. Nå må jeg komme i form. Ja, nå må du. Nå har jeg ikke vært. Jeg hadde en samtale med Kjølvi, coachen min, rett etter scenen, stod med en ganske god videosamtale og pratet om det meste, hva man hadde følt rundt Rappen Universet og hva vi skal gjøre videre. Så rent økonomisk så er det jo ikke bare å konkurrere og konkurrere, så jeg må ta en liten pause. Men vi har lagt en liten plan. Jeg har ikke han som prep. Jeg skal ha han som prep-coach neste gang. Men foreløpig så skulle jeg bare oppdatere han sånn hver 4. til 6. veke om hvordan jeg ligger an da. Så det er bare sånn han har en liten pekepinne. Så off-season kjører du selv mer enn mindre? Eller? Ja, Lasse hjelper meg en del. Så bare fordi at jeg ønsker å ha den kontinuiteten og holde meg accountable til å check-ins etter det. Ja, skjønner. Så kommer jeg til å kjøre check-ins til Lasse på mail. Bare for å fortsette, for det har hjulpet mye med poseringen nå, og holde poseringen når du vet at du liksom hver 4. til 5. dag så kjører du check-ins. Ja. Og da poserer du og går gjennom poseringene og diverse. Så blir det, hvis økonomien tillater det, så blir det prep igjen i april. Og så foreslo Kjelby foreslo at jeg, om vi kanskje kunne ta Spania til neste år også, proffshowet til Spania til neste år også. Mest for å bare komme i gang med det, prøve deg, eller mener han at du har nok på en måte å konkurrere i proffsliga? Han sa at nå, det eneste du trenger å tenke på nå er at vi må komme i form. Det er formen. Ja, og han sa da at sizen er mer enn godt nok. Så jeg trenger ikke tenke på noe som er sånn å komme til size egentlig, jeg må bare komme i form. Ikke sant, den jobben er gjort om eller mindre. Yes, og han hadde noen tanker om hva vi kunne endre på, og hva vi skulle gjort annerledes. Uten å gå inn, vi får mye detaljer, så har vi en liten plan på det. Så er det jo også dette her som har hjulpet meg veldig over tidlig ute. Så absolutt det beste, hvis en sliter med å komme i form, så tror jeg det beste en kan gjøre er å være tidlig ute. Og ikke ha for mye å ta av seg. Ja. Sånn. Men blir det nå at du prøver å holde igjen litt av season og ikke blåse opp alt for mye? Ja, definitivt. Jeg har spist mye den siste veken. Hæ? Jeg har spist mye den siste veken, mer enn jeg skal. Men jeg har ikke, det som har vært litt sånn spesielt med denne off-season, eller starten på off-season her nå, det er at jeg har ikke hatt den binging-behovet som jeg har hatt tidligere. Så forrige prepper så har det plaget meg, det har skremt meg, og det har provosert meg. At denne her ekstreme binging-følelsen, det tar over hovedet, det hijacker hovedet og magen, at jeg liksom er så sulten hele tiden. Men denne gangen her så har det vært sånn, appetitten er der,
jag kan spisa lite extra. Ja, det blir aldrig mätt. Ja, jag kan gå runt och spisa små spisa hela tiden liksom. Det går fint, men jag har inte känt att det har tagit över allt annat. Så när jag är här så går jag runt och tänker på mat. Känner. Tidigare så hade jag gått där och bara tänkt på mat hela tiden. Jag har inte gjort något annanstans. Men varför tror du det är så? Eller vad tror du är forskjellen där? Att du har proffkortet nå på en måte? Det var akkurat så det var kanske bara ett switch i mindset när du får proffkortet. Du har kanske tidigare så det har varit lite mer sån tröstespising och sån okej, nu är preppen färdig. Ja, inte sant. Och jag fick inte førsteplassen, jeg fikk andre plass. Det är Biggest Loser, det är andre plassen, sant? Fordi har du gjort lite mer så har du kanske fått første, sant? Jag vet inte. Det kan vara noe. Så kan det være noe at kanskje jeg har vært i det gamet lenger, jeg har kjørt flere dieter. Du har jo mer erfaring nå. Jeg har mer erfaring. Du har vært igjennom det før. Yes. Så det... Jeg tror det er veldig mye som spiller inn. Ja. Det tror jeg. Men det er i hvert fall en god følelse da, så det er det. Jeg gleder meg å følge videre nå. Og jo, en ting jeg snakket med Lasse om i sted. Ja. Er ikke du Norges første figure pro? I NPC, det er vel ingen annen som har tatt proffkort der? Ellen Elisabeth Berg. Ellen Elisabeth Berg, var ikke hun... Det er mulig når du sier det, ja. Mette Ulseth, var ikke hun... Var ikke hun like pro? Jeg er ikke helt sikker, men jeg trodde hun ble pro før de skilte lag. Ja, det er mer enn jeg vet. Ja, det er mulig. Ja, det er mulig. Ja. Det er mulig. Så... Ja. Men ingen av de er aktive, da. Nej, i hvert fall ingen av de aktive. Så, altså, ja, så jeg tror kanskje det. Du er en av få uansett, ja. En av veldig få. Ja. Det... Nå skal du sette Norge på kartet. Da skal jeg. Definitivt. Definitivt. Jeg gleder meg å se videre. Takk. Jeg også. Kjør på, og masse lykke til videre i hvert fall. Tusen hjertelig takk.